Hei du, hør på det her. Det dukket opp en kvinne. Jeg møtte henne en kveld nede ved stranda, og hun var helt knust. Og i dyp fortvilelse så ropte hun 'hjelp' utover horisonten, og det gikk kaldt nedover ryggen min. Ropet hennes romma så mye desperasjon, og jeg gjenkjente desperasjonen, og jeg fikk umiddelbart hjerte for henne. Følte du deg grepet av det? I så fall så er det nøkkelen til å lykkes som coach. Jeg skal fortelle hvor det her sitatet kom fra, hvorfor det er relevant for deg, og hvorfor jeg føler for å dele det med deg. Før det, hvem er han fyren som står her og leser for deg? Jeg heter Peter Svenning. Jeg har skrevet flere bøker, og blant annet så driver jeg en mastercoachutdannelse som heter Leadership by Heart. Der lærer jeg coacher og terapeuter og menneskehjelpere og ledere og komme fra å sitte fast og ikke komme ut med greia si, og komme ut i verden og gjøre en forskjell og føle at du bidrar og skaper en bedre verden. Og derfor så tilbyr jeg folk å gå til kalenderen min, som er på viprates.no, og booke en prat med meg om hvor du er, og hvor du vil, og hvordan du skal komme dit. En av de som gjorde det, var Line. Hun booka en som prat med meg. Og jeg ble henrykt, fordi hun hadde allerede tatt et veldig lavterskeltilbudet jeg har, som er et kurs som heter Få klienter nå. Hun hadde sett på det, hun hadde sett på modulene fra coachutdannelsen, og jeg tenkte det her er en perfekt kandidat for mastercoachutdannelsen. Og så kom hun på tråden, og så begynte jeg å spørre henne om hvor er du nå, hvor vil du, og hva trenger du? Og så sa hun noen ting om at hun trodde om et år at hun lager et konsept og et nettkurs som heter Dronning av eget rike. Og hun mente at et par moduler kanskje var ferdig neste år. Jeg var sånn what? Og så skulle jeg til å hjelpe henne å løsne på det som holdt henne igjen, så hun kunne komme ut der i verden og gjøre det stort. Men så hørte jeg noe annet, noe dypere. Så her er det to av de tre elementene som skal til for å endre livet. Egentlig alle tre er representert i denne historien. Så det som var, er at Line er en fantastisk coach som allerede har klienter. Men hun har begynt på et nettkurs, og så har det blitt noe mye større. Og det jeg leste for deg innledningsvis, det er en skikkelse i hennes reise, som ikke er et nettkurs, men som er en episk reise, hvor denne dama som står og skriker hjelp av desperasjon, ønsker seg en drøm og har en stor drøm inni seg. Og så skal hun ta en reise, en heltereise. Som gjør at hun kommer dit hun ønsker seg i livet, og blir kvitt desperasjonen, og kommer til lykken og fred og ro og glede. Men enda viktigere, hun blir den hun er ment å være. Så det er historien som hun forteller, og det er historien du kan ta med deg herfra, at du kan fortelle som coach, som terapeut, som en som ønsker å tiltrekke deg klienter. Så må du snakke om nøyaktig hvordan, hva er det din drømmeklient står og skriker på stranda? Hva er det som gjør at nå har det flyttet over, det er det mørkeste øyeblikket i deres liv? Hva ville de ropt da? Så klarer du å fange det og beskrive det, så klienten sier 'det var meg du snakka om på stranda'. Jeg er en coach som har masse kompetanse. Jeg brenner for å hjelpe andre. Men jeg bare aner ikke hva som er mitt neste steg for å få alle klientene ønske meg, for å slutte med den jobben som ikke gir meg noe energi, for å få energi, for å bli sett av familie og venner, for å virkelig føle at jeg gjør noe meningsfullt i livet, og blir den jeg er ment å være, som har coachingklienter, som jeg løfter, som jeg endrer livet for, og som gjør at jeg ser ringvirkninger rundt meg. Hvis det er deg, så er det meg som kan hjelpe deg. Så det er min historie om hvordan jeg hjelper våre coacher å lykkes som mastercoacher. Hvis du kjente deg igjen i det, og du har lyst til å finne ut hvordan du kommer deg dit, så driver jeg akkurat nå og ser etter de syv neste menneskene som jeg skal hjelpe. Hjelpe til å bli mastercoacher, som forteller historien så fengende som Line gjør akkurat der. Og som kan da invitere en samtale som er så sann at det dirrer i hjertet, og det oppstår magi som endrer liv. Akkurat her i dette tilfellet med Line, så fikk vi tak i historien. Hun hadde den inni seg. Vi hadde en så hjertedirrende og sann samtale at vi ble gode venner, og det skjer alltid. Men så skulle hun gå videre og endre liv uten meg. Hun ble ikke profesjonelt med oss Leadership Heart
Fordi jeg ser ikke etter alle skal inn I leadership, det ikke det jeg leter etter. Jeg leter etter hva skal til for at din flamme kan brenne og du kan endre ditt liv og mange andre liv. Og det det jeg ser etter. Og det det jeg inviterer deg til å ta en prat med meg om hvor du og hvor du skal, og hva du trenger for å komme dit. Og så leder jeg deg denne retningen. Så jeg ga henne mange tips om og mye. Jeg tror faktisk, Nå har jeg linket til hennes Instagram-profil, så du kan følge henne, og håper hun legger inn link, så du kan følge prologen, som det da begynnelsen på denne reisa. Jeg kommer til å følge med store øyne, og stor respekt for Line og det hun skaper. Så jeg prøver ikke å ta credit for dette. Det hennes historie. Det hun som lager denne heltereisa om å bli dronning I eget rike. Men jeg mener at det å samspille sånn som vi gjorde den vibrerende hjertedelende samtalen om å finne historien, om å finne livsendring og transformasjon som skal skje, så skjedde det noe større I det møtet. For det mer mellom himmel og jord. Når jeg møter deg til en samtale, så skjer det noe større. Som handler om hvem det du skal hjelpe, hva det de roper på sin strand nå, hva det som deres drøm, hvordan kan du gå over, hvordan kan du finne disse tre, hvordan kan du finne din historie som du skal fortelle, hvordan kan du skape det magiske rommet, hjertedelende sannhet, så folk tar action og går videre. Line gjorde det på eget hold, på egen vis, uten å være klient hos meg, uten å bli en av mastercoachen hos oss, for hun trengte ikke det. Hun trengte å sparre og gå videre på egen hånd. Poenget ikke om hun hos oss eller ikke. Poenget at hun skaper en stor forskjell I verden. Og det det jeg ønsker for deg også. Jeg kan ikke garantere deg at du blir en leadership art master coach. Det ikke sikkert det riktig for deg. Jeg kan ikke garantere deg at du en gang begynner å bruke disse tre stegene hvis det ikke riktig for deg. Men jeg vet at jeg har en strategi på å få deg fra hvor du til dit du ønsker. Og hvis det å løfte andre og ta dem fra deres desperate skrik inn I leve drømmen gjennom å fortelle gode historier, gjennom å snakke med dem på en hjertedelende måte, og gjennom å endre livet deres I en sesjon og fortsette å endre det, så de sender venner sine til deg, da må vi to prates. Da du en av de jeg ser etter, for akkurat nå så det mange som har et desperat skrik inni seg. Verden rundt oss blir mer og mer kaotisk. Det har pågått I mange år med utrolig raske endringer som folk står imot, og de trenger noen som kan se dem, som kan vise dem veien, og som kan støtte dem på reisa. Og hvis det deg, så håper jeg at du går over til vipratest.no og bukker en prat, så vi kan finne din historie og din hjertedirrende sannhet, så du kan gjøre en magisk endring for andre rundt deg. Måtte dette inspirere deg, måtte du finne din historie, måtte du finne de menneskene du skal gjøre en forskjell for, og hjelpe dem å leve livet de kom for. Det derfor vi her, for å løfte andre og oss selv, og for å leve hele potensialet og bli den vi ment å være. Hvis du har lyst til det, så heter jeg Peter Schønning, jeg driver Leadership Art Master Coaching, og akkurat nå gir jeg deg muligheten til å gå til viprates.no, finne min personlige kalender, og la oss ta en gratis uforpliktende prat, som handler om hvordan du kan finne din melding, og jobbe fra ditt hjerte, og endre verden. Og kanskje så det riktig for deg å jobbe videre med meg I Mastercoach-utdannelsen, eller et av de andre programmene jeg har, vårt fellesskap. Eller kanskje ikke, sånn som Line var det ikke det. Men det som var riktig for henne kjempestort, og det ble født. Og fant, det var født, det fikk en ny måte å komme ut på, og en raskere plan og et raskere driv fremover, tror jeg, I samtalen mellom oss. Så, tusen takk for at du så hit. Hvis det riktig og sant for deg, hvis du kjenner det hjertet ditt, så det ingenting å være redd for. Det en uforpliktende, ufarlig prat med meg. Hvis det fungerer for deg, så tar vi en på Zoom. Hvis ikke, så har jeg en telefon. Så kan vi ringes. Og jeg ikke farligere enn dette. Sier hei, Peter heter jeg. Hva heter du? Fint. Hvor du? Hvor vil du? Hva trenger du? La oss finne ut av det, og så kan jeg bruke all min ekspertise på å hjelpe deg videre. Det det som gjør livet mitt bedre, med at det hjelper deg, så gjør du verden til et bedre sted, og så sprer vi ringvirkninger, og det det jeg lever for. Ok? Håper å se deg på viprates.no, og I kalenderen min så vidt en prat. Masse kjærlighet til deg, min venn. Ha det vakkert, og tusen takk til Line Athene Birkeli på Instagram-profilen. Har jeg linket til her. Men hvis du ikke finner den, så skal vi se. Har en link jeg kan si høyt. Dronning av
eget indre rike. Hvis du søker etter det, så finner du. Peace. Takk.